Hei! Vi ser på halvledere og halvlederteknologi for å forstå et av nøkkelkomponentene I smarte elektriske nettverk, som nettopp kraftelektronikk. Og da bruker vi halvledere, blant annet I PN-overganger. Og vi har sett på hvordan vi har dopet et P-materiale, slik at vi får en P-type og en N-type med et negativt netto-ladning. Og når vi fører disse to PN-materialene sammen, så får vi en PN-overgang. Og da I starten så vil det være en naturlig flyt av strøm, hvor de negative elektronene vil tiltrekkes av de positive hullene, og hullene vil vandre over på andre siden, fordi de ønsker å bli fylt av elektroner. Og I den prosessen så vil det opparbeides her et dobbeltlager, fordi at vi vil nærme PN-overgangen se på et felt av elektroner som samler seg opp her på den negative siden, nærme PN-overgangen, og motsatt side på N-overgangen, nærme PN-overgangen, så vil vi få en overopphopning av plussladning. Og hvis vi da ønsker å bruke dette her som en bryter eller en switch I en diode, så må vi se på potensialforskjellen over PN-overgangen. Og når vi da, hvis potensialet går opp og ned her på denne grafen, og når vi nærmer oss overgangen, så vil denne negative siden droppe I potensialet, mens akkurat på andre siden så vil det være et høyere potensial. Og hvis vi da setter på en spenningskilde her nede, med plussiden av noden her og katoden her, så vil dette hjelpe kretsen I å kondusere, fordi at vi vil heve nivået på denne siden, og vil vi da ha en strøm gjennom denne kretsen. Mens hvis vi setter spenningen motsatt vei, slik at vi får revers forspent spenning, så vil plussiden komme inn på denne siden her, og det vil bare bygge seg opp en høyere spenning. Og da vil den kunne hindre flyten av elektrisitet her, og fungere som en bryter. Og da ser vi her at det trengs kun en veldig liten spenning, typisk mellom 0,2 til 0,7 volt, avhengig av hvilket materiale vi har dopet disse halvlederne med. Og dette tegnet, eller blokkdiagrammet, for en diode, det skrives på denne måten. Og hvis vi nå ser på hvordan dette I en solcelle, så vil vi se at vi kan se på energien I fotonene som en strøm, her representert med IF. Og når dette treffer silisiummaterialet på solcellen, så kan vi modellere det som en PN-overgang, og derfor har vi en diode her I parallell, slik at noe av strømmen vil gå her over dioden, mens vi kan da modellere strømmen ut fra solcellen som et resultat av disse to, og vi får da IPV. Så det som vi egentlig ser på da, at IPV, som strømmen ut av solcellen, laget av strømmen I fotonene, IF, minus denne strømmen som går over dioden I det. Og da for å skape en relasjon mellom spenningen da, og strømmen I solcellen, så kan vi bruke Shockleys ligning og den ideelle diodeligningen. Og den sier at I det så har vi en IO, som vi kaller en mørk strøm, eller den mettede, reverserte strømmen I denne kretsen, og den kan da videre modelleres med E opphøyd I Q ganger V, og da Q her antall altså ladninger I form av kolom, og så har vi K for Boltzmanns konstant, og temperaturen I Kelvin minus 1.
som da den ideelle diodeloven. Og da kan vi putte disse to sammen for å få en relasjon mellom IPV, altså strømmen ut, og spenningen i solcellepanelet. Og da får vi at IPV er lik IF minus IO E opphøyd i QV, det er på K ganger T, minus 1. Og vi har oppnådd denne relasjonen mellom I og V, som gjør at vi kan se på IV-karakteristikken til solcellen, og også se på hva slags effekt som vi får ut av en solcelle, og derfor modellere den.